pannekakemiksen jeg bruker. Dreamy vanilla flavor. Sykt gode pannekaker. Pannekakene er fra Aware Nutrition. Topper med litt salt-karamell-saus. Det ble ikke den fineste pannekaken noen gang. Veldig lys under, så veldig mørke oppå, men smaker godt uansett. Uansett, nå er klokka 12.30. Litt sen frokost, men det er søndag i dag, by the way. Så litt treg start i dagen, men det får gå. Nå har jeg spist opp frokost, skal jeg på en liten luftetur faktisk. Det har vært veldig fint vær i det siste, men i dag skulle selvfølgelig begynne å snø og bli kaldt igjen. Bare en liten påminnelse om at det er ikke sommer enda, ikke sant? Typisk. Så senere i dag så skal jeg få besøk av en kompis, så det blir gøy. Ok, så nå skal vi prøve Sour Candy Skull Flavor. Jeg har aldri prøvd den før, fra Aware Nutrition. Wow! Det var for noe særlig. Altså, 3,5 scoops. Vi prøver. Åh, for faen, det var god, ja. Ja, enda bedre med isbit, da. Ja, åh, ja, nå skal jeg sitte på den etter trening. Ja, men sånn, jeg trodde, du vet den cola nå? Jeg hadde ikke tro på det hele tatt, det var det er så plain. Men det er sikkert dritnice det også. 100%. Aware er for meg eksperter på å lage. Det er helt sykt. Helt sykt. Det er bare en hard stein på en måte. Det er sikkert gull på vinnet. Ikke så lett å se hvor mye du får da, det blir sånn en tredjedel. Ja. Det blir gøy da, ta det med på en lav volym leg day. Vet ikke hvordan kjører du an egentlig. Kjører ikke videoene mine. Ok, da er vi på vei til gymmen her. Men første gang du ser progym holde nå da. Ja, glad på. Du har sett sykt mye videoer sånn derfra tidligere nå, så... Jep. Det blir sikkert en rar følelse å være der. Men jeg har snakket med Bjørn, så du får komme gratis. Hallo. Hvis du tar 140 toppset på Hexcot, for i dag skal vi kjøre tungt. Hey. Slide with me if you feel like 550 on the 5-sticky. Come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me. You can slide with me if you feel like 550 on the 5-sticky. Come get high with me, that's a deal, right? I feel like a lot of people out there, they might not be confident in themselves, and they might not feel the best about themselves. And you know, whatever they do, it seems like it's not working out, and they're overall just depressed. And it's like, you know, that's such a hard thing to go through. And I think the biggest thing is having a purpose and having a goal in mind. If you don't have a goal, it's very easy to be depressed. You start working towards that goal and that depression is there, it's going to start going away because you're so occupied on just achieving something. Literally, just stop being a lazy fuck and get the fuck up. Like, get your ass up and be the fucking man or woman that you want to fucking be. Because if you're not doing that, then what the fuck is the point in living life? The point of living life is living a fulfilled life. That's all we know how to do. We don't know what comes after death. So all we know is while you're here, you have to live a fulfilled life that you are happy, you are proud of. And sitting around and not being shit about your unhappiness is not living a fulfilled life. Get the fuck up! We'll be right back.
har vi akkurat spilt inn en podcast her. Velkommen tilbake til podcast. Skal vi få opp stemningen nå, eller? Ja, gjør det. Der. Vi kan jo snakke om hvem vi møtte i dag. Det er bra. På vei til Mekkeren så ser vi en kar gå langs veien. Og hvem var det? Nå skal vi få et hint. Ja. Rødt hår. Hallo? Du også går i shorts, ja? Ja. Men det er ganske sykt da, er du bare 23 år? Ja. Men du må følge med på YouTube-en vår sammen da, fordi at vi skal til Spania nå om en uke. Vi skal være der i 3 uker da. HÄÅ? Ja, men det var hyggelig hils da. Så nå har vi rundet av, og nå begynner det å bli kveld. Klokka er passert 9. Kvart på 10 er klokka nå. HÄ? En kvart på 10? Følte det var sånn kvart over 9. Uansett, hva synes du om bildene? Det med rådet skulle jeg sies da. Ja. Får du laget dem selv? Ja, jeg har det. På Word. I Word? Ja, ja. Så har jeg tavle her opp med alle målene mine. Og... Deilig. Så da, takk for at du så på. Legg igjen en like, abonner hvis du er ny. Abonner til Emil. Yes, sir. Olsen Fitness. Ses vi i neste video. Dynamar Beia! That's just love.